Håper lunsjen smakte, og at dere fikk snakket med mange hyggelige folk der nede. Og diskutert forskrift og annet, var det ikke det vi hadde som oppgave? I den delen vi skal inn i nå, så vil dere få noen, vi vil få noen faglige innlegg som kommer til å gå nærmere inn på tematikk som allerede har vært oppe i dag, og også som vil være knyttet til litt sånn spesifikke kriterier i forskriften. Når denne delen er ferdig, så kommer vi til å åpne opp for plenumsdiskusjon, som jeg tidligere nevnte i dag. Den første innlegget er knyttet til et kriterie i forskriften som dere allerede har vært presentert for, og det er studieskalaen ledelse, som har et definert ansvar for kvalitetssikring og kvalitetsutvikling av studiet. Per Olaf Aamodt er forsker 1 ved Nordisk institutt for studier av innovasjon, forskning og utdanning, NIFU. Der har blant annet ledet seksjon for studier av studieforhold og studentgjennomstrømning ved NIFU. Aamodt har publisert en rekke artikler om høyere utdanning, blant annet om læringsutbytte og om forholdet mellom forskning og utdanning. Han har nylig vært med på å utforme rapporten «Utdanningsledelse», en analyse av ledere av studieprogrammer i høyere utdanning. Innlegget hans har overskriften «Ledelse», om behovet for tydeligere programledelse. Vær så god, Per Olof. Takk skal du ha, Hege. Da, fin introduksjon, for da slapp jeg å si så mye i tilknytning til det jeg skal gjøre. Jeg skal gjøre det eneste jeg synes jeg kan, det er å presentere data som vi har samlet inn. Det har jeg holdt på med hele livet, og det kommer jeg vel til å holde på med noen år enda. Og i tilknytning til et stort forskningsprosjekt som NIFU og IPED driver i fellesskap om kvalitet i høyere utdanning, så gjennomførte vi nå i fjor vinter en undersøkelse blant studieprogramledere. Det var det vi kalte det, men altså folk med et lederansvar for studieprogrammer. Og det er det jeg skal presentere nå, og det er det som ligger til grunn for den rapporten som du nevnte om utdanningsledelse. Det er for så vidt ikke jeg som burde ha stått der, fordi jeg er ingens ekspert på ledelse. Det er to av mine medforfattere på rapporten, og som Bjørn Stensaker spesielt, men han er på sabbat ute i ørkenen i Arizona, så han kunne ikke. Så det blir mitt lodd da, å presentere disse dataene som jeg for så vidt har vært med å samle inn og presentere. Vi ser om dette går bra da. Nei. Jo, da. Omorganiseringen av studieprogrammen etter kvalitetsreformen er på en måte et slags bakteppe for mye av det vi gjorde. Da vi var ferdige med evalueringen av kvalitetsreformen for nå omtrent 10 år siden, så konstatuerte vi jo alle de endringene som hadde skjedd i tilknytning til studieprogrammene. Nye programmer sammensatt. De var tverrfaglige, var modulisert, satt sammen av små biter på kryss og tvers, og spesielt endringer ved universitetene. Vi så ganske klart at dette bare ikke er ikke bare en samling fag man putter sammen i et pensum til studenter. Dette er også et organiseringsprinsipp. Studiene blir organisert på andre måter, og det betyr altså at den tradisjonelle koordineringen av fagene gjennom instituttbestyret som har ansvaret for en disiplin, så var det nå et program som av og til gikk på kryss og tvers av emner og disipliner som var enheten. Så vi så vel allerede i dag at dette må bety noe for, dette må skape noen endringer for organisering. Så har vi latt det ligge siden da. Så det er denne endringen som har skjedd i moduliserte studieprogrammer, satt sammen av veldig mange fag på kryss og tvers, små ned til 10-15 studiepoeng, programmer som er på en måte utgangspunktet. Og så, som Hege sa, jeg var veldig glad da jeg så denne høringsuttalelsen, ikke fordi jeg nødvendigvis har noen sånne sterke meninger om den, men at den ga meg da en link til dagens program, at det var jo
Det var jo et sånt lite svar på den utfordringen som ligger i det siste kriteriet for studieprogrammer, som handler om ledelse og kvalitetsansvar. Der var den. Jeg skal ikke dra noen sånn særlig teoretisk, analytisk perspektiv på dette her, men konsentrere meg om data. Men man, for å forstå en del av de endringene som vi belyser, så må vi se på de store endringene som i ferd med å skje, og som over tid har skjedd innenfor høyere utdanning i Europa og herunder i Norge. Og det at all høyere utdanning har endret seg ganske dramatisk i retning av en mer management-orientert styring og ledelse, fra et system hvor det var de fremragende professorene som hadde all makt og alle bukta av begge ender, og som ble valgt som rektorer og dekaner og instituttbestyrere, så det nå et helt klare krav til administrasjon, økonomistyring og så videre, med ansatte rektorer begynner å bli mer og mer vanlig, og klarere ansvarslinjer i systemet. Dette ikke så merkelig. Det henger sammen med at universitetene har endret seg i løpet av noen tiår fra å være ganske så små, beskyttede, isolerte øyer til å bli kjempeinstitusjoner med milliardbudsjetter og med stadig selvfølgelig økende krav til rapportering, resultater og så videre. Og det henger sammen med at universitetene og høyskolene som institusjoner har fått større selvstendighet, større autonomi. Det ikke lenger departementet som sitter og styrer hver eneste tøddel i budsjetter og regnskaper og ansettelser. Dette tar universitetene og høyskolene i løpet av å endre seg i retning å ta dette selv. Og dette selvfølgelig også i tråd med utvikling i offentlig sektor generelt, i hvordan man styrer og leder, som ofte kalles New Public Management, som vel ofte brukes som et skjellsord, mer enn som en beskrivelse. Det vi har sett, og som vært studert både nasjonalt og internasjonal forskning om styring og ledelse av universiteter, har i grunn handlet om stort sett hvordan har den sentrale styringen og ledelsen endret seg. Vært opptatt av styresammensetninger, styres ansvarsområder, og vi har vært opptatt av rektorenes rolle og stilling etter at de i stigende grad blir ansatt i sin forvalt. Det på en måte den delen som har vært mest synlig, og det kanskje den delen som har vært mest oppmerksomhet rundt i systemet, altså masse diskusjoner rundt disse tingene her, som kanskje når alt kommer til alt, ikke det viktigste. Altså universiteter og høyskoler bottom-up institusjoner. Det viktigste som foregår det som foregår på grunnplanet i kjernevirksomheten, undervisning og forskning i de ulike fagene. Det betyr da at det den styringen og ledelsen og koordineringen som foregår på det planet, som kanskje det aller mest essensielle. Jeg sier ikke at det uviktig hva man driver med på toppen, men det det som skjer i tilknytning til studien og forskningen, som alt kommer alt, som kanskje det mest avgjørende. Og dette vet vi altså veldig lite om. Det har vært veldig lite studier, og det har vært veldig lite. Vi har ikke nok fulgt litt med på hvordan det endrer seg med institutt. Styrer og bestemmelser, men vi vet egentlig veldig lite om dette her. Og dette var i korthet utgangspunktet for den spørreskjemaundersøkelsen som vi gjennomførte. Hvor vi stilte med et åpent sinn og stilte med hva dette for noe? Hva studieprogramledelse? Hvem de? Hvordan de tilsatt? Hva slags stillinger har de? Hva de gjør? Hvilket ansvarsområde de har? Hva mener de om kvalitet og så videre? Så vi stilte med åpent sinn og håper åpen munn. Og vi visste lite om dette, så det gjorde det litt vanskelig å lage undersøkelsen, og det var litt vanskelig å lage spørreskjema når du såpass, selvfølgelig var ikke forutsetningsløse, men vi må se at vi hadde lite kunnskaper egentlig om dette systematisk. Som sagt, dette altså en del av et stort forskningsprosjekt, som først støttet av NFR, som heter Quality of Norwegian Higher Education, som vi gjennomfører ved NIFU og IPED. Jeg skal ikke si noe om det prosjektet, det ville føre alt for langt. Det et svært prosjekt som i stor grad basert på intervjumaterialer, tett oppfølging og systematisk studier av selve undervisnings- og veiledningsprosessene. Så vi lagde da en spørreskjemadata blant ledere av studieprogrammer. Det var vår plan.
For å gjøre det så må man jo finne dem. Hvem skal svare på spørreskjema? Og der begynte vi å lete litt, hvordan skal vi finne fram til dem? Vi fant ut, det fantes ikke noen register over dette her, det finnes ikke noen navnelister over disse folkene. Så det vi startet med vi gikk, og der vi regnet med, det var ikke noe avgrensende populasjon, dette ikke noen stillinger, men noen stillingskoder i systemet. Så det vi gikk inn, vi startet da med å få kontaktinformasjon via institusjonenes studiedirektører. Og det hjalp godt fra noen institusjoner, så fikk vi ganske detaljerte fine lister og kontaktinformasjon til disse folkene, men langt fra alle. Så vi var nødt til å hente fram informasjon, vi gikk inn på hjemmeside, vi gikk til sånn snøballmetoder og litt av hvert. Og til slutt så fant vi noe over 1000 personer som vi syntes med en viss sannsynlighet kunne kalles studieprogramledere og sendte skjema til dem. Dette høres litt flåset ut, men det er en litt sannhet i beskrivelsen at dette var i motsetning til veldig mange spørreskjemaundersøkelser hvor du har en klart definert register over personer, så visste vi ikke helt, og vi har helt sikkert ikke truffet alle. Men 1000 er noe ganske mange, da, så det ikke så verst. Og vi fikk ganske mange svar, over 50% svar, det gikk jo veldig bra. Men det er jo da umulig å klart å bedømme representativiteten, og vi ikke kjenner populasjonen sikkert, så kan vi heller ikke si hvilke skjevheter og usikkerheter er det i dette materialet. Dette er forbeholdene. Det er også et forbehold med at vi samlet inn disse dataene omtrent mens det skjedde fusjoner og institusjonsendringer rett under føttene våre. Og vi valgte vel da egentlig å bruke den institusjonsindelingen og den institusjonstilknytningen som man hadde i 2015, for da var da vi startet undersøkelsen, så sånn sett vi litt på etterskudd, da vi har ikke fått med, fortsatt Høgskolen i Gjøvik i våre data. Nå spiller ikke det veldig stor rolle, men det hadde også en fordel, fordi da kunne vi på en måte identifisere litt klarere. Da vi skulle prøve å kategorisere dette materialet, så hadde vi masse diskusjoner om hvordan skal vi nå, hva slags institusjonsklassifisering skal vi bruke? Skal vi bruke den gamle, skal vi bruke den nye, skal vi skjønnsmessig? Så vi endte opp en veldig konservativ inndeling, og i rett og slett de gamle universitetene, det var altså de fire store, eller i hvert fall de som var relativt store, Oslo, Bergen, Trondheim, Tromsø. Og så var det de nye universitetene, enten som hadde fusjonert seg til universitetsstatus, UMB og så videre. Da hadde vi vitenskapelige høyskoler, men der fikk vi nesten ikke svar, fordi altså, Norges Handelshøyskole de har synes å ha bare én studieprogramleder for alt de driver med. Så det ble ikke så veldig mye svar ut av det. Men vi har altså de nye universitetene, Agder, Stavanger, Nordland og så videre. Og så har vi da fortsatt statlige høyskoler, som nå enkelte mener ikke eksisterer lenger. Så sånn er det. Litt konservativ inndeling, men vi får se da om dette gir noen mening i det. Vi også har delingindeling etter fag. Det har jeg ikke brukt nå, for det blir mer detaljert, og det viser egentlig ikke å vise seg veldig mye. En annen utfordring når vi skulle analysere disse data er at resultatene på mange måter sprikte i veldig mange retninger. Det er vanskelig å fortelle en samlet historie av dette her, og det er helt åpenbart at data dekker over utrolig mange lokale variasjoner som det er vanskelig å aggregere opp til fornuftige ting. Men nå har jeg sagt så mye at det kunne nesten slutte, for det høres ut som disse dataene er helt ubrukbare. Det var ganske lesbart. Jeg var litt spent på hvor stor skjerm dere hadde. Det aller første vi spurte om, det var hva slags titel har du? Da hadde vi satt opp noen forhåndsoppsatte kategorier, pluss et åpent spørsmål de kunne skrive, og det var det mange som skrev, hundrevis av dem skrev hva. Så vi fikk i tillegg til de kategoriene vi hadde, fikk vi masse andre svar av ulike varianter av koordinater og ledere av det og sånt, som vi da organiserte. Så det er altså studieprogramleder, synes jeg, er den viktigste, eller i hvert fall den til som er mest brukt. Studieleder og studieprogramleder, det er typisk, det er mest vanlig ved de gamle universitetene. Men studieleder synes å være i mye større grad en titel som er brukt ved de statlige høyskolene, og det visste vi for så vidt, at der brukes den titelen.
Og så har vi en del andre varianter med koordinator. Det var en samlekategori av mye rart. Programrådsleder eksisterer. Instituttleder også av og til studieprogramleder. Det til og med enkelte eksempler på at det dekaner som det. Og undervisningsleder så... Og enda endte vi opp med en annen kategori som vi ikke kunne plassere. Så at det altså en ganske sammensatt mønster av ulike titler. Men vi ser altså et mønster hvor det en nok så klar forskjell mellom de gamle universitetene på den ene siden og de statlige høyskolene, mens det ofte de nye universitetene, de litt sånn på den ene siden og andre siden. Nå betyr ikke titel så veldig mye i seg selv, men det var jo greit å ha det på plass, og det nok en indikator på noe når det så mange ulike titler som bruker. Og så spurte de, ja, hvordan blir det leder av studieprogrammer da? Hvordan har dere kommet til det? Jo, det veldig sjelden de blir valgt. Noen svarer at det går på rundgang, men det går vel neppe av seg selv. Det vel noen som må ta fatt i dem og gi dem en stol. Så det, videre så det da en fjerdedel som ansatt, og det typisk nok mest vanlig i de statlige høyskolene. Det helt tydelig. Mens oppnemt, det da den vanligste. Vi spurte også hvem som oppnevnte dem, og det var høyst forskjellig. Det kunne være et instituttstyre, det kunne være dekan, det kunne være instituttbestyrer, og så videre. Dette varierte. Vi har også forsøkt å se om disse ulike oppnevningsformene har noen betydning for hva de driver, for hvilket ansvarsforhold de har. Og det synes å være noe. Det synes som de som ansatt har et nye, litt tydeligere ansvar enn de som på rundgang eller oppnevnt. Så det ikke bare sånn litt anekdotiske forskjeller her, men det synes å ha en del betydning for hva de gjør, hvilken rolle de har. Som jeg ikke skal komme mer inn på nå, men det står i rapporten. Så jeg har ikke egentlig så veldig mange bilder. Jeg kunne vist mye, mye mer, men vi må holde dette litt. Og så spurte vi dem da, hva det de har ansvaret for, og hva de gjør? Og da stilte vi spørsmål da, i hvilken grad har du disse oppgavene? Rett og slett, helt klare, enkelt spørsmål. Og så har vi da tatt med hvem som, her bare de som svarte at jeg i stor grad har disse oppgavene. Og da ser vi at deres ansvar for, ikke, det ikke ansvar for, men det å endre sammensetningen av emner synes å være en relativt viktig oppgave. Og det går helt på tvers av type institusjon. Derimot å endre innholdet i emnene, i liten grad studieprogramledernes ansvar. Og spesielt ved de gamle universitetene. Og det vet vi gjennom, vi har fulgt opp spørsmålet der, og det jo åpenbart at det undervisningspersonale og de emneansvarlige som på en måte eier emnene. Mange vil sikkert si at dette var betryggende, kanskje. Jeg burde også si kanskje litt at når vi forteller hvem studieprogramlederen vi har bare spurt de som hadde en vitenskapelig stilling. Det finnes eksempler på studieprogramledere som administrativt ansatt, men de har vi ikke spurt her sånn, så den kommer ikke med. Men de har høy kompetanse. De stort sett professorer eller førsteamanuenser ved universitetene. Ved høyskolene så har de selvfølgelig litt mer å være enig. Men altså det vi kan konstatere at det personer med tung fagkompetanse i fagmiljøene. Så det ikke noen utskremte, nyansatte oppi dette her. Så det opplagt at kvalitetssikring av studieprogrammene og studieretningen, det noe av det aller viktigste. Og her finner vi noen særlig store forskjeller mellom læresteder. Det ganske likt. Og så rapportering av resultater også en viktig, og det å organisere og rapportere resultater fra studentevalueringer er viktig. Altså, alt dette viser jo at disse folkene har et ganske stort hånd med i det å drive kvalitetsutvikling i studieprogrammene. I sånn måte synes jo at de langt på vei gjør det som forskriften sier at de nå etter hvert skal gjøre. Kontakt med studenter har de. I litt mindre grad ved de gamle universitetene.
Og de har veldig stor grad kontakt med studieadministrasjonen. Det er også så, alt i alt så gir jo dette bildet et bilde av en ganske viktig rolle, som da riktig nok har veldig mange titler oppnevnt på veldig mange måter, men som selv mener de har viktige oppgaver. Det er litt annerledes når vi spør hva har du hovedansvaret for? Da blir bildet litt annerledes. Og spør vi liksom, hvor stor grad kan du alene bestemme det og det ene? Og det er ikke så rart, ikke det er så mange, det er ikke så mange som kan bestemme ting alene ved universiteter og høyskoler. Men dette er det bildet som på et sett og vis gir et litt, det er vanskelig, jeg vil ikke bedømme om dette er bra, dårlig, for dårlig, men det gir et bilde av en gruppe som er ganske viktig. Hvis vi nå skal oppsummere litt, også trekke inn en del andre data som vi bruker her sånn, som sagt, de synes har en viktig rolle. Det er allerede sagt. De har høy kompetanse. De har uensartet titelbruk, oppnevning, lite informasjon. De har også ulike forankringer i programråd. Så de er veldig, veldig ulik forankret. Og en del av respondentene visste ikke at de var studieprogramledere. Så det var jo også et problem i datainnsamlingen. Altså det at det var så vanskelig å finne dem, og at det faktisk ikke var helt sikre på at de var programledere, er jo i seg selv ganske viktig informasjon. Og så har vi stilt et spørsmål, vi har da den snille tolkningen. Er dette en adekvat tilpassning til en uensartet virkelighet, eller er det en tegn på svak forankring i systemet? Vi heller nok litt til den siste fortolkningen i det store hele, men det er helt åpenbart sterke forskjeller. De står altså mellom instituttledere, de emneansvarlige, undervisningspersonale. Vi kunne kanskje også trukket inn studieadministrasjonen. De har begrenset innflytelse på faglig innhold, og mye tyder på at de er mer koordinatorer, egentlig strategiske ledere. Og så klare forskjellige typer lærested. Det reflekterer selvfølgelig tradisjoner i institusjoner, organiseringen av studier, det er klart. I de statlige høyskolene så har de gamle profesjonsutdanningen, de lærere, sykepleiere, de har hatt en slik organisering veldig lenge med en studieansvarlig. Mens ved universitetene så er dette på sett og vis en ny rolle. Så disse forskjellene som da ikke er like klare etter fagområdet, vanligvis leter vi etter fagområdeforskjeller. Her er det institusjonelle forskjeller som er mest tydelige. Vi vet ikke sikkert, men det er mye tyder på at det kan innenfor en og samme institusjon kan dette utøves på veldig forskjellige måter lokalt. Så er det spørsmålet, bør rollen som studieprogramleder styrkes? Det er et normativt spørsmål som ikke er svaret på. Det kanskje noen vil si at det er betryggende at studieprogramlederne ikke har et større ansvar for faginnholdet enn det de har. Det betyr at det er det vitenskapelige personalet som fortsatt er fageierne, og forvalte fagene og kvaliteten i fagene. Det jeg vil stoppe, så jeg kommer ikke med en sånn formaning at her må man styrke og så videre. Jeg viser disse dataene litt nøytralt og viser at sånn er bildet. Og så skal vi sikkert utdype dette gjennom noen intervjuer fremover, for her trenger vi faktisk mye mer informasjon om denne gruppen. Men det har vært veldig spennende å følge liksom opp. Det var liksom nybrottsarbeid, egentlig. Takk. Tusen takk, Per Olav, for det blir spennende å følge undersøkelsen videre. Absolutt. Her et par selvbevotter til deg også. Det trenger jeg. Og tusen takk for at du stilte opp. Takk skal du ha. Takk. Ja, da, det andre innlegget som nå skal komme, det er egentlig knyttet til flere av kriteriene i forskriften. Det var litt vanskelig å bare finne ett, men jeg tenkte at det ett kriterie der det i hvert fall tydeligst. Og det er det kriteriet som jeg også har hørt tidligere i dag, det er fagmiljøet tilknyttet studiet skal ha en høy kompetanse innen utdanning og skal sikre god undervisning og tilrettelegging for læring. Line Wittek er professor ved Institutt for pedagogikk på Universitetet i Oslo. Hun forsker blant annet på undervisning og læring i høyere utdanning.
men også sjefsredaktør for tidsskriftet Uniped, tidsskrift for universitets- og høyskolepedagogikk, og har tidligere ledet et doktorgradsprogram i pedagogiske ressurser og læreprosesser ved Høyskolen i Buskerud og Vestfold. I sin nåværende stilling er hun tilknyttet faglig enhet for universitetspedagogikk. Tema for Lines innlegg er undervisere om behovet for utdanningsfaglig kompetanse. Vær så god, Line. Og siden jeg da representerer universitets- og høyskolepedagogen her i dag, så holder det på en måte ikke å si takk for invitasjonen. Jeg må vel heller si takk for at dere har plukket oss frem fra krokene og gjort oss synlige i denne nye teksten. Dalen oppsummerte rett før pause med at det er mye bra i denne nye forskriften. Jeg vil kanskje gå så langt som til å si at dette er veldig ambisiøst, og det er modig, og kanskje til og med litt potensielt farlig. Og det skal jeg komme tilbake til etter hvert. Til tross for at de fleste institusjoner rundt omkring i Utdannings-Norge for lengst har etablert et universitets- og høyskolepedagogisk tilbud, så er det altså nytt at det står i studietilsynsforskriften. Kan du legge til at det miljøet jeg selv kommer fra på Universitetet i Oslo har eksistert i mer enn 50 år. Så det er en lang historie som nå kommer frem i lyset. Jeg tenkte jeg skulle begynne med å si litt grann om dette feltet, høyskole, universitets- og høyskolepedagogikk. For det første, dette er et internasjonalt felt i vekst. Og det er veldig mange benevnelser som brukes om dette i den internasjonale litteraturen. Her er noen av de. Faculty development, educational development, instructional development, academic development, som er den engelske termen vi bruker på Universitetet i Oslo, eller altså da universitets- og høyskolepedagogikk, som vi alle er best kjent med. Noen internasjonale tendenser om dette feltet. Frem til siste delen av 80-tallet, så vet vi at det var få praktikere, noen få praktikere som jobbet med dette, og det var veldig lite forskning. Det har vært en bevegelse fra helt uformelt organiserte intervensjoner i høyere utdanningsinstitusjoner til systematisk organiserte enheter, sånn som vi ser et tydelig bilde av i dag. Og vi ser også at i senere tid så har det vært et ganske tydelig fokusskifte fra den enkelte universitetslærer og over mot gruppers samarbeid, felles ansvar og undervisningsledelse. Altså man begynner å se på dette mye mer som en kollektiv virksomhet enn en privatisert virksomhet. Dette er også da ikke bare et praksisfelt, men også i høyeste grad et forskningsfelt. Og hva sier forskningen? Jeg har sett på noen metastudier som viser at for det første så går det an å si at det er en ganske tydelig positiv korrelasjon mellom universitets- og høyskolepedagogiske tiltak og intervensjoner og endring i lærings- og undervisningsaktiviteter. Vi ser at disse metastudiene viser at kurs i universitets- og høyskolepedagogikk korrelerer ganske godt med konseptuell forståelse for pedagogikk og læring og undervisning. Og det henger sammen med det neste punktet her, som sier at det er også en positiv korrelasjon mellom læreres pedagogiske innsikt og endringer i undervisningspraksis. Når dette er to av bare tre punkter, så henger det sammen med at veldig mye av forskningen innenfor dette feltet har fokusert nettopp på dette. Av å kartlegge læreres konseptuelle forståelse av læring og undervisning, og se hvordan det henger sammen med hva de faktisk gjør i praksis. Dette er også i endring. Det er også grunn til å peke på det som står helt nederst her, at undervisningstilbud som varer over tid, og som gjennomføres av et samlet kollegium, det er det som gir best effekt, og dette baserer jeg på
en metastudie av Stes og medarbeidere som er belgiske forskerteam. Det er også en metastudie av noen kanadiske kolleger som har gått inn og sett på hva er det disse her universitets- og høyskolepedagogiske tilbudene egentlig dreier seg om. Og de fant altså et veldig stor variasjon og bredde i hva man driver med når man driver med universitets- og høyskolepedagogikk. Og de har systematisert det med disse fokusområdene her. Det handler om å legge til rette for at den enkelte lærer får hjelp til å trene opp sin formidlingsevne og bli en bedre formidler. Det handler om å kurse folk i bestemte undervisningsmetoder, for eksempel PBL, sånn at man kan bruke PBL bedre og bedre og mer systematisk. Det handler om refleksjon. Dette med refleksjon har stått veldig sterkt i den norske tradisjonen, men også internasjonalt. Og ideen er altså da at en bedre konseptuell forståelse av hva læring og undervisning er, fører til bedre undervisning i neste omgang. Så har vi dette med institusjonelt initierte tiltak. Typisk top-down initierte tiltak. For eksempel hvis man på et studieprogram bestemmer seg for at nå skal vi bruke mappevurdering på dette programmet. Hele programmet skal bruke det. Og så er det dette med disiplinspesifikke behov som henger sammen med en idé som vi av og til møter på om at universitets- og høyskolepedagogiske tiltak de må knyttes til disiplinen eller profesjonens særegenhet hvis man skal kunne oppnå noe som helst, fordi at måten å tenke på er så spesiell fra disiplin til disiplin. Og at man må iverksette tiltak på disiplinens premisser. Og så er det dette siste som handler om innovasjon, aksjon, ofte i samarbeid med universitetspedagoger. Jeg tenkte bare jeg skulle være bittelitt konkret før jeg går videre for å si noe om hvordan vi jobber med dette på Universitetet i Oslo. Ikke fordi at jeg er den eneste institusjonen som driver med det, men for det er den jeg kjenner, for det er den jeg kommer fra selv. Men også for det første, praksis i Norge gjenspeiler de tendensene som jeg akkurat sa noen ting om. Det er et område i vekst. Det har vært veldig mye fokus på hvordan individuelle universitetslærere forstår sin virksomhet som undervisere og studenters læring. Og det har vært veldig mye fokus på å bevisstgjøre dette. Dette er fortsatt veldig sterkt fremme, men jeg vil si at det utfordres av også andre tilnærminger i forskningen, også i praksis. Ved Universitetet i Oslo så har vi en todelt, for å gjøre det veldig, veldig grovt, todelt virksomhet. Den ene biten av det vi holder på med er å kurse folk, nyansatte lærere på Universitetet i Oslo, som går gjennom en ganske omfattende kursing. Og på grunn av noen andre rammer som er i endring, som vi har hørt om tidligere i dag, så er jo dette her feltet også sånn at vi nå skal øke kravene for å få en sånn type pedagogisk basiskompetanse. Så det som frem til nå har vært et kursomfang av 100 timer, økes nå etter hvert til 150 timer. En viktig komponent i vår kursvirksomhet er at folk som går på vårt kurs deltar i tverrfakultære veiledningsgrupper, der de er rundt og observerer hverandres undervisning og driver med peer mentoring for hverandre. Dette blir veldig godt evaluert av deltakerne. Så er det også rom for å velge en del emner selv i denne kurspakken. Den andre delen av vår virksomhet kaller vi for konsultasjonsvirksomhet. Der jobber vi tett mot fakultetene, og det vi gjør er i samarbeid med fakultetsrepresentanter, ofte med studiedekanen eller andre fagpersoner, og vi setter i gang prosjekter som tar utgangspunkt i behov som er meldt i fagmiljøene. Disse bildene her, de er et eksempel som jeg nå bare skal nevne veldig kort, fra Odontologisk fakultet, der man for 6 år siden identifiserte noen ganske sterke behov for å styrke den kliniske veiledningen, både undervisningskvaliteten, men også miljøet for de som jobbet der. Og det prosjektet har nå pågått så mye som 6 år, og med veldig gode resultater sett i forhold til hva som var intensjonene med prosjektet. Hvis noen har lyst til å høre mer om det, så får dere sende meg en mail. Dette var bare en veldig kort Harelab-presentasjon om det.
Ja, så ved vår universitetspedagogiske virksomhet, som et eksempel, så har vi da holdt på, som jeg sa, i mer enn 50 år. Vi har per i dag 5,5 faste vitenskapelige stillinger, og det lyses ut nye stillinger nå, så det satses videre på den virksomheten vi holder på med. Vi driver med kurs, konsultasjon, og vi driver ikke minst med forskning. Og for å nevne igjen alle disse fokusene som jeg nevnte i denne andre metastudien, så holder vi nok vi på med alt dette her i litt ulike sammenhenger. Men jeg vil nok si at denne refleksjonskomponenten, sett i sammenheng med innovasjonskomponenten, kanskje er de vi har mest vekt på akkurat nå. Så skal jeg ta opp denne her, som har blitt vist flere ganger i dag, og jeg skal ikke ta meg tid til å lese opp alt dette her. Men grunnen til at jeg tar den opp, er at jeg startet med å kommentere det nye ved paragraf 2-4, nemlig at institusjonene, ifølge den nye studietilsynsforskriften, altså skal ha ansvar for utvikling og oppfølging av den utdanningsfaglige kompetansen, som det heter i den nye forskriften. Og jeg antar at dette er et virkemiddel for å oppnå dette som står her på denne plansjen. Og så finner jeg jo da all grunn til å understreke at dette som står her, det er virkelig noe av kjernen i det vi som universitets- og høyskolepedagoger jobber med. Og jeg synes det er veldig godt å se dette, godt at dette her settes i sammenheng. Og jeg vil understreke betydningen sterkt nettopp av å se dette i sammenheng. Disse kravene som jeg akkurat viste, de er i veldig stor grad, sånn som jeg leser dem, relasjonelle og prosessuelle. De går inn og ser på forholdet, de sier noe om forholdet mellom lærer og student. De sier noe om forholdene mellom lærestoff og yrkesliv, om studieprogram og samfunn. Og igjen, som noen andre også har påpekt tidligere i dag, så tenker jeg at det er grunn til å etterspørre en tydeliggjøring av hva dette er, og ikke minst av hvordan det skal kunne måles. For hvordan skal vi kunne måle dette her? Skal vi se på læringsresultater hos studentene? Skal vi se på endringer i lærernes praksis? Skal vi se på endring av undervisning på et mer kollektivt nivå? Eller skal vi se på studentenes tilfredshet med det de møter? Skal det være en kombinasjon av dette, eller skal det være noe helt annet? Bare for å nevne noen mulige tiltak. Og da er jeg tilbake igjen til dette potensielt farlige ved dette her. Jeg tenker at å ha såpass ambisiøse og modige ambisjoner for hva man skal kunne gå inn og se på når det gjelder kvalitet, det krever en veldig, veldig våkenhet og en veldig, veldig gjennomtenkt og bevissthet rundt hvordan vi måler disse tingene. Jeg vil også nevne dette med hvordan skal forholdet være mellom design av studieprogrammer, oppfølging av de resultatene vi da på et eller annet tidspunkt får, når målemetoder og måleenheter er valgt, og hvordan skal disse resultatene brukes? Hvordan skal vi kunne sikre høy kvalitet i alle disse leddene? Og igjen, hva skal være enhet for å måle kvalitet? Jeg tenkte bare til slutt skulle nevne noe som jeg tenker er et interessant eksempel, og da skal vi til våre kolleger i Helsinki. For våre kolleger der har gjort noe veldig interessant som peker inn i det jeg akkurat prøvde å problematisere litt. Det er ikke nødvendigvis sånn at det de gjør i Helsinki er en god løsning for en norsk kontekst, men det er uansett et veldig interessant eksempel for en norsk kontekst. Det som står her er hentet fra hjemmesiden til Universitetet i Helsinki, og det er The Learn Questionnaire, som er brukt over noe tid, og som er et spørreskjema, et ganske omfattende og svært spørreskjema som studentene fyller ut relativt tidlig i studieløpet, men de kommer også tilbake til det, tror det er hvert annet år. Det er obligatorisk å svare. Jeg har forstått det sånn at dette er knyttet til studieretten, sånn at de har 100% svarprosent. Og
som det står her, så er det altså da basert på prior research. Og det innebærer jo da at det er validerte skalaer som brukes, som er systematisk testet ut og bygget på et ganske omfattende teoretisk rammeverk. Nærmere bestemt teorien rundt dette med dybdelæring og overflatelæring. Det er som sagt veldig mange spørsmål. Her er bare noen små smakebiter fra den seksjonen som handler om studying and learning. Jeg skal heller ikke ta meg tid til å lese opp alle de, men bare vise de her, bare for å vise dere litt av substansen i dette spørreskjemaet. Det som er viktig for meg å understreke med dette eksempelet er at her er det altså en optimal svarprosent. Det brukes, sånn som jeg har forstått det, for å fange opp studenter som trenger litt ekstra oppfølging og veiledning og hjelp ganske tidlig i studieløpet. Men det brukes også for å identifisere universitetspedagogiske behov på emnenivå og på programnivå. Det brukes på institusjonelt nivå, i hvert fall kan det brukes på institusjonelt nivå, på å se hvordan man bør styre ressursbruken og hvor man bør sette inn tiltakene. Og dette at det er validerte skalaer gir et veldig, veldig robust materiale, både med tanke på hvordan man skal jobbe praktisk med universitets- og høyskolepedagogikk, men også et veldig godt base for å drive med kvalifisert forskning på dette. Man kan jo også se for seg muligheten for å gjøre dette landsdekkende, noe jeg vet at de vurderer i Finland. Dette var som sagt bare et eksempel på, som er interessant. Jeg vet ikke hvor egnet dette instrumentet er for en norsk sammenheng, men det er i hvert fall verdt å ta en titt på. Til slutt, hvordan møter behovet for utdanningsfaglig kompetanse, som dere, termen dere bruker i den nye forskriften? Vi må for det første ha velutviklet instrumenter for måling. Det er vel kanskje noe av det jeg er mest opptatt av. Og så tenker jeg også å benytte anledningen til å understreke denne sammenhengen mellom utviklingen av instrumentene, implementeringen av dem, og ikke minst da bruken av data, og hvordan det lupes tilbake til tiltakskjeden. Samarbeid med forskere innen fagfeltet universitets- og høyskolepedagogikk vil jo ikke være dumt. Vi sitter på ganske solid kompetanse på dette feltet. Og så trenger vi systematisk forskning på feltet, som også handler om noe annet enn lærernes konseptuelle bevissthet, som har vært et veldig dominerende felt. Det er flere spennende studier på gang, blant annet den som Per Olof viste til, og det er flere spennende studier på dette feltet i støpeskjeen. Takk for meg. Tusen takk, Line. Her er votter til deg også. Tusen takk. Vær så god. Det siste faglige innlegget vi skal ha før vi skal ta en benstrekk og litt lufting her, det er knyttet vel først og fremst til kriteriet i forskriften som vi også har hørt om til i dag. Fagmiljøet skal legge til rette for at studentene kan ta en aktiv rolle i å utforme læringsprosessen. Og det er vel kanskje det kriteriet, tror jeg, forskriften som også er tydeligst knyttet til ESG del 1, standard 1-3, som vi også har vært innom før i dag. Så har vi den. Arild Råheim er professor ved Institutt for pedagogikk ved Universitetet i Bergen. Han er tilknyttet BioSeed, Senter for fremragende utdanning, og deltar også i en forskningsgruppe om undervisningsprofesjonalitet og pedagogikk, som er opptatt av menneskers læring, utvikling og danning innenfor skole og høyere utdanning. Tema for Arilds innlegg er studenter. Læringsprosessen fra ekstern til perifer og integrert deltaker. Vær så god, Arild. Jeg vet ikke om det stod så veldig mye fornuft der, men tusen takk. Takk for det. Jeg kan gjerne skyte inn at jeg er også professor 2 på Handelshøyskolen i Bergen, men jeg er ikke den studieprogramlederen, tror jeg, i alle fall. Takk for invitasjonen, og takk for å få anledning til å si litt om det vi driver med i BioSeed.
For det det som kommer til å være mitt utgangspunkt her. Senter for fremragende utdanning i biologi. Jeg skal ikke kommentere veldig mye på denne forskriften eller forslaget til forskriften her, men jeg er en av de som virkelig synes at dette er fantastisk flott, og ønsker det hjertelig velkommen. Om jeg ikke får tårer i øynene, så blir jeg i alle fall veldig glad for å se et sånt dokument. Og så har jeg samtidig lyst til å kommentere på ett punkt der i alle fall. Og jeg gjør det fordi at det står i høringsutkastet på side 8 under punktet om studiet skal ha vurderingsformer som er egnet for å vurdere læringsutbytte, om det er oppnådd eller ikke. Og der står det at den skal både bruke formative og summariske vurderingsformer. Og jeg har bare lyst til å understreke veldig tydelig at det er meget stor forskjell på summativ vurdering og summarisk vurdering. Og det er en ting det har vært for mye av i norsk høyere utdanning, så er det summarisk vurdering. Det er et virkelig kvalitetssikringsproblem. Så det må man se og rette opp. Så har jeg bare også lyst til, ikke for å arrestere direktøren, men når det er snakk om disse timene som en beregnet at studier, jeg skulle tenke studiet utifra, så kom det vel en kommentar om at hvis en jobbet mer enn 1800 timer som student opp i 2000, så var det et HMS-problem. Og det må jeg si at det er det virkelig ikke. Det er et pedagogisk problem. Hvis vi velger å planlegge studiet våre på en sånn måte at studentene må jobbe mer enn 2000 sider, så har det betydning for kvaliteten på den læringen som skjer. Vi vet at dette virker inn på studentenes læringsstrategi, blant annet. Så dette er virkelig noe jeg må ta på alvor når en planlegger undervisning. Men det var ikke det jeg skulle snakke om, det er dette. Og den titel som jeg har fått oppgitt her har jeg ikke valgt selv, men jeg synes det er en fantastisk flott, så tusen takk for det. Virkelig flott titel. Fra ekstern, læringsprosessen fra ekstern til perifer og integrert deltaker. Og la meg bare begynne der. Noe av det første vi gjorde når vi fikk etablert dette senter for fremragende utdanning på biologi, det var å se på hva kjennetegner disse studentene som kommer til oss. Altså de utgangspunktet eksterne, vi kjenner de veldig lite. De kommer til oss av en eller annen grunn, og vi vet veldig lite om dem. Så det vi bestemte oss for veldig tidlig, det var å gjennomføre en sånn baseline-undersøkelse, der vi gikk ut, og så laget vi spørreskjema som vi sendte til ikke bare våre egne studenter på Universitetet i Bergen, men samtlige studenter i biologi over hele landet. Og en rekke spørsmål knyttet til forventninger, arbeidsmåter, og de var allerede begynt å studere biologi, da, og litt om deres egen opplevelse av kompetanse og så videre. Vi hadde spørreskjema som også gikk ut til underviserne, vi hadde spørreskjema som gikk ut til avtagerne, de som skulle ta imot disse når de var ferdige, og vi hadde spørreskjema som gikk til kandidatene. For å se på disse studentene slik at de i utgangspunktet gjerne er eksterne, men nå kommer de til oss, og nå skal de bli en del av et læringsmiljø. Så hva kjennetegner disse? Og hva fant vi? Jeg skal veldig kort si noe om det vi fant. Det vi fant, det var at både studentene, de ansatte, både undervisere og det administrative personalet, de følte at de hadde liten oppbacking av den sentrale ledelsen på institusjonen. De hadde mer oppbacking og støtte fra den lokale ledelsen på instituttene, men den sentrale ledelsen opplevde de som perifer og lite støttende. Det fant vi. Veldig mange av studentene og de ansatte var veldig positive til en av de tingene som vi ønsket å gjennomføre, nemlig å plassere studentene ut i praksis veldig tidlig. Vi hadde et veldig hårete mål om at vi skulle redusere antall forelesninger med 25%. Men når vi da reduserer forelesningene, så måtte jo vi introdusere noe nytt. Og en av de tingene vi introduserte veldig tidlig, det var et samarbeid med praksisplasser. Så vi har avtale med 40 forskjellige arbeidsplasser der vi sender våre studenter ut, og så gjør de et arbeid der. Jeg skal komme tilbake til det.
Og de var veldig positive til dette, både studentene, arbeidsplassene og underviserne på faget. Veldig positive til det. Når vi tenkte studenter, læring og bygge opp dette senteret, så var vi veldig tydelige på at her handler det om noe mer enn bare å møte noen studenter med noen nye undervisningsformer. Det handler i veldig stor grad om å jobbe for å bygge en kultur. En kultur for læring. Der ikke bare studentene var opptatt av læring, men der altså de ansatte var opptatt av læring og opptatt av undervisning. Så noe av det første vi gjorde som et ledd i denne kulturbyggingen, var å ta hele instituttet, Institutt for biologi, som er like stort som det fakultetet som jeg egentlig hører til, nemlig psykologisk fakultet, og så tok vi de og busset de ut langt utenfor Bergen sentrum, og plasserte de på et nokså perifert sted, og der måtte de være i to dager og diskutere undervisning. Og det var en braksuksess. Og folk sa i etterkant av dette møtet sa at dette er første gangen vi har satt oss sammen som miljø og virkelig snakket om undervisning og vurdering. Så vi gjorde en rekke sånne ting for å være med og bidra til at vi ikke lenger bare skulle gå rundt og ha antagelser om hvem studentene var, og hva god undervisning var, og hvilke vurderingsformer vi skulle bruke. Men vi hadde en informert diskusjon om disse tingene, basert på spørreskjemadata og etter hvert da, på litteraturstudier og andre ting som vi begynte å gjøre. Studentene, de sier i spørreskjemaet, svarer på spørreskjemaet og sier at de ikke er her fordi at de er interessert i å studere. Så det er et fantastisk utgangspunkt, en vanvittig tillitserklæring til oss. Og så sa de samtidig noe om læring. De sa det at vi lærer best av å jobbe på egen hånd eller sammen med andre studenter. Vi lærer ikke av å gå på forelesninger. Og det passet jo godt med det vårt ønske om å redusere forelesningen. Så det vi gjorde var å se veldig mye på undervisningen og etter hvert gå bort ifra da, forelesninger, eller i alle fall ha mer aktivitet i de forelesningene som vi hadde. Vi jobber for å endre kultur, og kultur, her er en vanlig definisjon, eller deler av en definisjon på dette. Og som vi ser av dette, så handler dette i veldig, når vi skal jobbe med å endre kultur, så handler det i veldig stor grad om å endre innstillingen til folk, holdningene til folk. Og disse grunnleggende antagelsene, som da kjennetegner undervisningskulturen mange steder, er gjerne at studenter, de lærer av å bli fortalt. Det må jo være en grunn til at vi opprettholder forelesningen som undervisningsform. Altså at ved å lytte til meg, så lærer du noe. Og kanskje en av disse grunnleggende antakelsene også at fortelleren, nemlig underviseren, er viktigere enn fortellingen. Dette har vi lyst til å endre på. Det er fortellingen som er viktig, ikke fortelleren. Så det vi har prøvd å gjøre på Biosid, det er å sørge for at studentene nå får anledning til å prøve ut kunnskapen sin i praksis. Læring gjennom praksis. Så ganske tidlig i noen fag, så kaster studentene ut i en 3 ukers praksis. Og der skal de gjøre noe som skal komme tilbake igjen til. Det skal ikke bare være der. Og så har vi som en sånn grunnleggende antakelse dette at studentene, altså læring, det skjer i studentenes tid. Læring skjer i studentenes tid gjennom de aktiviteter som de engasjerer seg i, alene eller sammen med andre. Studenter og ansatte er deltakere i et felles lærings- og forskningsmiljø. Vi tenker som så at undervisning, det er jo en form for forskningsaktivitet. Det snakker om en utforskning av et felles område, en utforskning, prøve å komme til en felles forståelse av et fenomen. Så har mer felles med forskning enn det har med formidling. Og så har vi en
föreställning om att där som vi visar studenterna tillit, där som vi visar studenterna att vi respekterar dem och ger dem utfordrande uppgifter, så svarar de med tillit och så svarar de med att de faktiskt kan. Så en grundläggande tillit till studenter. Och vi har väldigt god samarbete med studentrepresentanterna på institutet och det är väldigt ofta studenterna som tar initiativ till olika typer av aktiviteter som vi följer upp. Så vi kommer löpande när de beställer oss på olika ting. Och här är några av det vi gör. Vi har som sagt samarbete med 40 olika organisationer och arbetsplatser. Och de studenterna kastas ut nu i en 3 veckors praxis. Det sker på ett sånt ämne som kallas för Bio 298, 200 ämne. Ut i praxis, 3 veckor ut i praxis. Och det de ska göra för de drar i praxis när avtal med praxisplatsen etablerat, det är att skriva ett reflektionsnotat som ska då ha form av en blogg. Och detta bloggen, den ska postas på institutets hemsida. Och denna bloggen, det blogginlägget, handlar om deras förväntningar och tankar knutet till det att skulle ut på denna praxisplatsen. Så är de på praxisplatsen och där är de som vanliga arbetstagare och praxisplatsen vurderar om de ska godkänna den praxisperioden utifrån några kriterier som vi har satt bland annat om tillstedeværelse och sånt. Och mens de är där på praxisplatsen så ska de skriva 2 blogginlägg om det som sker där. Och detta publiceras på hemsidan vår. Och när de så är tillbaka igen från praxisplatsen så ska de rapportera sina erfaringar genom en 10 minuters presentation och så ska de skriva en 4:e blogg. Och när de gjort allt detta så ser vi då har de fått fullfört kursen. Så det är ingen examen. Värderingen är baserad på att de har varit ute där, arbetsplatsen har accepterat det de har gjort. De har skrivit dessa 4 blogginläggen och de har hållit en 10 minuters presentation, då är kursen godkänd. Och de som önskar se lite på de fantastiska bloggarna, det är så artigt att se på den utvecklingen som sker från den första bloggen där de skriver om att de ska ut i praxis och se hur de utvecklar sig och hur deras identitet som biologer faktiskt är med och utvecklar sig. Så nu går de från att vara det som är perifera hjärna till att bli också centrala agenter i sin egen läring och som en central del av vårt forskningsmiljö. Ja, här var detta. Ja, de ska skriva ett sånt reflektionsnotat också i tillägg till detta. Och här är de som egentligen är huvudansvariga för detta, professor Gaute Welle och Torstein Nilsen Hole. Som då är doktorgradskandidat. Vi har 2 doktorgradskandidater, Torstein och Lukas som vi snart ser på ett ny slide, som då har som uppgave att forska på de ändringarna i undervisning och som vi genomför. Så Torstein har ett speciellt fokus på detta som handlar om bloggen då. Det nästa som jag tänkte vi skulle nämna, och allt detta följer jag på en måte. Det passar väldigt gott in i det som står i detta dokument här. Det nästa vi har utvecklat, det är det vi kallar för Teach to Learn. Som är ett projekt som och Gaute Welle är involverat i, men där vi också har en postdoc-ansatt, Anne Lahr, som ni också vill stifta bekantskap med efter vart. Detta Teach to Learn består av en räcke forskjellige ting. Vi har det vi kallar för Biolab och Biostats som då är det vi har utvecklat föreløpig. Det handlar om att träna upp någon biologifärdigheter som är viktig för det vidare studiet och för arbetsliv. Biolab handlar rätt och slett om att studenterna istället för att skriva dessa dörrigna kedliga labbrapporterna
så skal de lage en 4-minutters video, de som vil. Så dette er frivillig. De som vil kan lage en 4-minutters video der de tar utgangspunkt i noe av det arbeidet som skjer i labben. Og så skal dette altså demonstreres gjennom denne 4-minutters videoen. Disse videoene kan dere også se hvis dere går inn på hjemmesiden til BioC. Fantastisk artig. De er veldig gode videoer. 4-minutters instruksjonsvideoer som vi i neste omgang kan bruke i undervisningen. Blant annet en video som der demonstrerer hvordan vi skal gå frem når vi skal bruke et mikroskop. Fantastisk gode videoer. Og så har vi dette som er Biostats, som er knyttet til et bestemt område, som da er et samarbeid med Agder og Senter for fremragende utdanning i matematikk der. Det er Jonathan Solé og Anne-Laure. De er begge to fransk, så vi har et veldig internasjonalt miljø. Det går mye fransk for de som kan det. Som har et hovedansvar for dette. Jonathan, han er vår sånn tekniske ekspert. Anne-Laure er postdoc, og Lukas Jeno, han er da en PhD-kandidat knyttet til dette. Og det var det. Tusen takk for et inspirerende innlegg, Arild. Vær så god. Måtte du deg også. Tusen takk. Takk for det. Da tenker jeg at vi tar et kvarters pause, så vi kommer oss opp og ned og får spist litt kake og drukket litt kaffe nede for igjen. Så er vi tilbake her, så starter vi her 14:30. Vær så god. Ses igjen.
Velkommen tilbake etter mye gode bakevarer og kaffe. Da beveger vi oss over på den delen som er plenumsdiskusjon, står det i programmet vel. Og som jeg tidligere har nevnt, så er jo, og som dere også har fått helt sikkert forhåpentligvis fått med dere i løpet av dagen, så er formålet med denne konferansen er jo todelt. Det er noe med å informere, reflektere, litt sånn vær for oss. Vi trenger å informere dere, men også det å være en arena der dere kan snakke sammen og møtes og snakkes om det som vi har sendt ut til dere. Det har vært en veldig viktig del av hvorfor vi arrangerer denne høringskonferansen. Da tenker jeg at vi tar opp Terje Øystein opp på scenen her, så kan vi starte med de her. Vi har tenkt at dette her skal være ganske sånn, vi åpner ganske fritt for å se, er det noe som dere nå sitter og brenner inne med, som dere har lyst til å dele? Er det noen refleksjoner som har poppet opp i løpet av dagen? Er det noen kommentarer dere vil dele med oss andre? Har dere noen spørsmål til oss eller til andre i salen? Nå var det veldig tyst. Der er det en bak. Så håper jeg dere kan presentere dere selv med navn og hvor dere kommer fra. Ja, det er Halvor Husten, og jeg er visedirektør for utdanning på Høgskolen i Sørøst-Norge. Jeg må jo tilstå det at jeg gleder meg egentlig til å komme i gang og bruke den nye forskriften. Vi har allerede begynt å gire oss opp i forhold til det. Men av ulike grunner så er vi jo interessert i dette med institusjonsakkreditering. Og der ligger det jo spesielt en ny øvelse som vi har noen spørsmål til. Det gjelder høy internasjonal kvalitet og hva vi skal legge i det. For under de fire PhD-programmene som vi skal foreslått gjøre en evaluering på, så ligger det jo masterprogrammer som er akkreditert etter høy kvalitet. Det ligger bachelorprogrammer som er akkreditert. Og også i forbindelse med fagmiljø, så er professorene også fått opprykk i ansettelser på bakgrunn av høy vitenskapelig internasjonal kvalitet. Så sånn sett så er jo mye av dette på plass. Så hvorfor denne ekstraøvelsen, og hva ligger i den, og hva er begrunnelsen for å måtte gjøre den i tillegg? Vil du besvare med en gang, Øystein, eller skal vi? Ja, vi kan. Jeg kan begynne med å svare litt på det. Altså, i utgangspunktet så legger vi til grunn at studiekvalitetsforskriften har hatt en endring. Og den endringen må være av en slik art at det både stilles andre krav, og vi må forvente at de som fremstiller seg er på det nivået som avspeiler det nye. Og vi har ikke hatt et ønske om, og det er ikke i denne ordningen som vi foreslår, et spørsmål om å reakkreditere hverken bachelorprogrammer eller masterprogrammer, eller de professorene som måtte være tilsatt i de aktuelle stillingene. Men siden ingen av de, eller si professorene er nå kanskje prøvet etter høyt internasjonalt nivå, men de øvrige er det jo ikke, og på en eller annen måte så må institusjonen godtgjøre at de treffer det nye nivået. Og det betyr ikke å reakkreditere, men hvis det nå ikke er et problem, så er det heller ikke et problem å fremstille at de er på det nivået. Så enten så er det et nytt nivå som må bevises, eller så er det et nivå som dere allerede har, og da burde det ikke være spesielt komplisert utover at man bruker mye tid på å vise det. Og vi har prøvd å legge opp til en prosess som ikke handler om å bruke mye ressurser og mye tid på å vise det, men det handler om å overbevise en sakkyndig komité. Slik at man skal ikke måles og evalueres etter spesifikke kriterier, det og det og det må være på plass, men man skal skrive en begrunnet fremstilling av egen virksomhet på disse områdene, som tydeliggjør, eller som demonstrerer, som det står i forskriften, at man er på har en høy internasjonal kvalitet. Og enten så er det ikke så veldig komplisert, eller så er det komplisert, og da skal det være komplisert. Jeg må legge til der at det er det at vi ikke skal reakkreditere enkeltprogrammer, det er akkurat det samme prinsippet som ligger i nåværende forskrift. Men der var altså det er kriteriet at man skal sammenligne seg med andre institusjoner på en måte i samme divisjon, som Øystein sa tidligere, internt i Norge.
Vi har aldri praktisert den forskriften. Det kom aldri noen søknader I den forskriften som har gjeldt fra siden 2011. Men også da måtte vi ha gått inn og gjort en ekstra øvelse. Det nye nå at vi må gjøre en mer komplisert ekstra øvelse, fordi sammenligningsgrunnlaget skal være internasjonalt. Men dette skal vi snakke mer med både Sørøst-Norge og særlig HiOA, som de to som kandidater for dette. Så vi har en ordentlig, tror vi kaller det det, dialog om dette. Men jeg opptatt av at vi snakker også med de som allerede universiteter, fordi kriteriene gjelder jo for alle. Og et bredest mulig informasjonsgrunnlag. Ja. Ja, det noen andre som vil melde seg på? Ja, kommer det mikrofon gående her. Navnet mitt Johannes Bjelkevik, jeg teknisk administrativ personell fra Universitetet I Bergen. Jeg har en rekke interessante punkter, men jeg tenkte jeg skal ta det I vår lokale gjennomgang. Jeg skal trekke fram en ting her. Jeg savner veldig en vurdering og begrunnelse for den veldig tunge vekten som nå lagt på arbeidslivet sin rolle, både I utformingen og I kontrollen av studieprogrammer. Jeg finner ikke på noe punkt, hverken I gjennomgangen av kvalitetsforskriften eller tilsynsforskriften, en vurdering eller overhovedet problematisering av om våre interesser overhovedet sammenfallende, eller I hvilken grad de det. Næringslivet sin interesse på den ene siden og sektoren sin interesse på den andre siden. Jeg tenker for eksempel, det åpenbare at vi har veldig ulikt tidsperspektiv på det vi gjør. Vi har nylig lekt med tanken på en ny studiemodell for det juridiske studiet I Bergen. Og hvis vi iverksetter en ny studieordning fra høsten 18, så kommer de menneskene som utdannet I den til å være yrkesaktive I 2083. Og det finnes ikke noe næringsliv, hverken regionalt eller lokalt eller noe verdensted, som interessert I å offre en gevinst I morgen for en gevinst I 2083. Den tanken kan vi slå fra oss. Altså har vi en annen type oppdrag enn de har. Vi har også næringsliv som vi nødt til å bruke lov. Vi nødt til å vedta lover mot virksomheten deres for å hindre de I å være direkte samfunnsskadelige. Det klart, dette ikke noe som vi umiddelbart kan ønske velkommen som premissleverandør I vår aktivitet. Dette en veldig tabloid fremstilling, det jeg kjenner, men jeg savner en drøftelse av kvaliteten eller kriteriene for næringsliv eller arbeidslivet sin skal vi si, sterke, tunge vekt inn I utformingen av våre programmer, og nå også I kontrollen av dem. Ja, Terje. Ja. Det godt mulig at det kunne vært bedre beskrevet I høringsnotatet, fordi det absolutt en viktig problemstilling. Og det vi har tenkt, egentlig overalt hvor koblingen til arbeidslivet omtalt, altså i paragrafene, det ikke at næringslivet eller andre arbeidsgivere skal være den som bestemmer hva som på en måte relevant og være på en måte overdommen for relevans. Det det fortsatt institusjonen som skal være. Hvis du legger merke til en del av formuleringene, så går de mer på, altså det som mulig for oss å kontrollere, om man faktisk har en systematisk kontakt med relevant arbeidsliv. Det må fortsatt være sånn at det universitetet eller høyskolen som på en måte bestemmer over egen studieportefølje. Ja, jeg tror det viktig akkurat hvordan det beskrevet, fordi jeg hverken premissleverandør eller skal ha en rolle I utformingen, ei heller en rolle I kontrollen, men de skal være konsultert. Og det har nok vi, når vi har skrevet, sett på som såpass opplagt og som en videreføring av praksis. Hva? Nei, det altså disse rådene for samarbeid I arbeidslivet.
De jo innført som en ordning som skal være der. Og vi, vår tanke å videreføre det på studieprogramnivå. Og begrunnelsen ligger jo nettopp i nettopp det å kunne ha en dialog gående. Og hvis det viser seg at vi har formulert oss på en måte som gir dem en rolle de ikke skal ha, så håper jeg at noen sier ifra om det. Det har i hvert fall ikke vært intendert å gi dem den rollen som jeg syntes å fange opp i den kommentaren som kom nå. Jeg har en ting jeg har lyst til å si til de som var før lunsj. Kunne jeg ta en liten sak der, og det går på Dag Morten Dalen hadde et innlegg hvor han blant annet snakket om dette at norsk tradisjon var å ha en statisk vurdering av fagmiljø. Og det gir meg muligheten til å si noe om både en viktig sak og en viktig oppfølging. Og det går på at når vi startet denne forskriftsprosessen, så var det en ting jeg la inn. Ingen fikk lov til å røre på prosentsatsene i NOKUTs forskrift. Og det handlet kun om det at vi har erfaring for at i det øyeblikket en prosentsats endres, så er det hovedsaken i forskriften. Vi har veldig god tradisjon for at prosenter styrer veldig mye, og det ville vi ikke ha noe av. Vi kunne heller ikke fjerne de, for da ble de plutselig veldig lite, sa vi at dette var ikke viktig lenger. Så det skulle man ikke røre. Og så til de som søker NOKUT, ville nok vært ikke veldig enige med Dag Morten Dalen, fordi der vet man at i det øyeblikket man utsetter seg for en prøving for et studium, så er det veldig mange av kriteriene som handler om å vurdere fagmiljø. Prosentsatsen er på en måte bare det som ligger i bånd. Og så skal du vurdere publikasjonene. Hvor mange har blitt publisert i løpet av de 3 siste år, i løpet av de 5 siste år, på hvilket nivå er de relevante i forhold til utdanningen. Det handler om å vurdere om den kompetansen og publiseringen som er der korresponderer med studieprogrammet. Dette er gjeldende forskrift. Det er veldig mange av kriteriene, og slik kunne jeg fortsatt, og jeg har saksbehandler i saken som, i salen som kan dette mye bedre enn meg. Man ser veldig mye på veldig mange andre ting enn det som går på prosentsatser og formelle strukturer rundt kompetanse. Og det som da blir interessant er at de institusjonene som akkrediterer selv, de skal gjøre samme øvelse. De skal ikke bare se på prosentsatser og så være fornøyd. Også de skal ha disse vurderingene. Og det vi nok har tenkt, for de som har lyst, så ser vi for oss at det å ha noen workshopper hvor man nettopp diskuterer hvordan skal man anrette en metodikk for å ha en relevant prøving av om vi har riktig kompetanse i forhold til et studium, det ønsker vi å bidra til for de som ønsker det. Det er ikke noen obligatoriske kurs. Men vi ønsker å etablere, når da denne er fastsatt og den skal innfases, ulike slike workshops, både på dette og en del andre områder som vi ser, hvor nettopp erfaringsdeling, og hvor vi også deler hvordan vi normalt vil gjøre det i våre prosedyrer. Det er veldig viktig det siste der, at det med en kursvirksomhet eller seminarvirksomhet, om hvordan man på en måte skal praktisere forskriften, det er noe vi kommer til å prioritere. Vi har alltid hatt tilbudt søkerkurs for de som trenger å søke NOKUT, men nå er situasjonen den at de aller fleste institusjoner får videre og videre fullmakter, og på en måte er selv ansvarlig for disse kvalitetssikringsprosessene. Og vi kan gi de tips og råd basert på de erfaringene som vi har hatt gjennom flere år. Ja, det noen flere som har... Ja. Takk, Kari Bjørgo Jonsen, kunst- og designhøyskole i Bergen, inntil urnen blir satt ned på nyttårsaften. Ja, jeg vil jo selvfølgelig først slutte meg til litt sånn til det halleluja-koret som har vært her i dag. Jeg leser dette utkastet som et uttrykk for at vi alle, både vi som på institusjonene og NOKUT og kanskje KD også, at vi har blitt voksnere her. Vi beveger oss fra et litt sånn mekanisk system som vektlegger sånn ytre motivasjon til at vi nå er mye klarere ansvarliggjort for vår egen kvalitet og ta den helt inn på dypet av undervisningen.
Men så sitter jeg her, og jeg hører selv til de som tenker at her kommer det et stort fortolkningsrom. Sant? Og det kommer faktisk et didaktisk handlingsrom her. Vi må fortolke denne forskriften inn i våre lokale kvalitetskulturer og lokale fagligheter. Sånn at det tenker jeg det veldig positivt for oss alle. Men så det sånn, Øystein, når jeg sitter her og hører på deg og hørte på den veldig ordentlige gjennomgangen før i dag, så til meg så kommer du gjennom som litt som en sånn paternalistisk oppdrager. Og da spørsmålet mitt, det den rollen dere vil spille i NOKUT, eller hva tenker dere om NOKUT sin rolle inni her? Øystein? Jeg har virkelig ikke lyst til å spille en paternalistisk rolle, det gjør jeg i andre sammenhenger. Men, så jeg vil kanskje si at når jeg formulerer meg på den måten, så det litt sånn for å sette opp noen stabbesteiner. Sånn må vi ha det. Men underliggende motiv i alt det vi prøver å si er jo nettopp å styrke denne kombinasjonen av masse frihet og noen rammer. Kanskje høres jeg paternalistisk ut når jeg sier det lille jeg må si på de rammene, men det er jo den andre biten som jeg tenker er viktigst, og jeg er jo veldig blant dem som tenker at jeg er godt fornøyd hvis jeg ser at det drives god faglig virksomhet, og det drives god interaksjon mellom studenter og lærere, da har jeg egentlig ikke behov for noe annet hvis det skjer på et høyt nivå. Så rammene er der som en slags sikkerhetsventil for studentene, at de kan si noe, men dette skal dere gjøre. Ikke det at jeg har så innmari lyst til å styre etter de. Så jeg hører det ene der, og det andre er vel at det er mulig det høres formanende ut, og da skal jeg skjerpe meg på det. Men forskrift er jo noe av det mest virkningsfullte vi har. Jeg tror det kan konkurrere nesten med finansiering. Og det er de to. Og så kan vi late som det finnes mange andre hyggelige, men det er de to. Og det er et veldig sterkt styringsredskap, og for oss så er det jo viktig at når vi sender ut signaler, så er det ikke først og fremst bare fordi vi vil ha kontroll på det. Men det er veldig så mye fordi vi vil sette fokus på det. Så mye i vår forskrift, der vi ikke har vært sånn hyperpresise, handler jo om å sette noe på dagsorden. Og i tilstrekkelig grad ha noe da, som er håndfast nok til å kunne si at ja, men dette må gjøres. Og det er litt interessant at du gir meg rollen som paternalistisk, for min store utfordring som tilsynsdirektør i NOKUT er at jeg stort sett alltid er så dialogorientert. Jeg sitter og koseprater med alle de som er der. Og jeg skjønte liksom litt sent ut i min lille korte karriere at jeg ikke lenger var en som bare kunne diskutere, for i det øyeblikket jeg begynte å liksom diskutere, så var det NOKUT som ga signal. Så jeg prøver å finne en rolle her, og jeg har ikke et ønske om å være veldig sånn paternalistisk i det, men noen rammer må jeg på grunn av den rollen jeg skal ha sette. Du, jeg er jo sjefen din, så jeg har jo sagt det der flere ganger, at Øystein, du har faktisk to roller. Noen ganger, så når NOKUT er inne i en kontrollprosess, da er vi i en kontrollprosess, og da kan vi ikke late som noe annet. Fordi da vil, hvis man er inne i et alvorlig tilsyn, så vil jo ikke dialogklimaet være det beste. Da er det helt naturlig at man alle ønsker å bestå, og så kan man snakke om videreutvikling av utdanningen etterpå. Men så den rollen den har du, og den takler du også. Men det er klart at Øystein også liker å veilede der vi faktisk har kriterier, eller der vi på en måte ser utfordringen i sektoren, så er det også NOKUTs oppgave, det gjelder på en måte hele NOKUT-systemet, men det gjelder ikke minst tilsynsavdelingen, å veilede institusjonene. Vi ønsker jo at institusjonene skal på en måte oppfylle forskriften til enhver tid. Det er slett ikke noe mål for oss, at vi skal stryke noen. Og der kommer den dualiteten som er litt vanskelig, men jeg tror nok at det som er viktig for NOKUT er at vi er ganske tydelige på når vi på en måte er i en veiledende rolle, sånn som for eksempel det Øystein nevnte om at vi kan ha noen sånne seminarer og kurs om på en måte, hvordan har NOKUT drevet akkreditering, som kan hjelpe institusjonene i kvalitetsarbeidet sånn som det nå kreves at det skal være. Men så vil det være andre prosesser hvor vi går inn på en måte og har gjort risikovurderinger og det ene med det andre. Her må vi faktisk åpne en tilsynsprosess. Og da er det klart, da er det en annen form for dialog. Og det er vår utfordring å være tydelig på når vi er det ene og det andre. Vi har altså ulike hatter, for dette gjelder flere av oss akkurat den biten her. Ja, er det flere som har...
Ja, der. Du har byttet plass, har du ikke det? Det helt riktig. Kanskje du har skiftet hatt? Jo, jeg kan jo skifte hatt, og jeg kan jo introdusere meg med å si takke til professor kollega Line Wittek. Vi begge to professorer I utdanningsvitenskap, pedagogikk. Takke henne for at hun løftet en problemstilling som jeg har lyst til at dere to skal kommentere enda mer på enn det dere har gjort. Da. Og det når Line problematiserer at vi skal forskriftsfeste I en tilsynsforskrift undervisning og læring, så synes jeg det veldig betimelig. Jeg har fulgt grunnopplæringen gjennom 20-30 år, og på et visst tidspunkt I grunnopplæringen så fikk vi også forskriftsfestet god undervisning og god vurderingspraksis. Det var det veldig mange av oss som var veldig kritiske til. Og jeg synes på mange måter at nå det det samme vi gjør. Vi forskriftsfester god undervisning og læring. Og når det står sånne ting som studenten skal sikres et godt læringsmiljø, hva betyr det da for studenten, og hva betyr det for oss som institusjoner? Jeg synes det veldig viktig å diskutere, og jeg vil at vi skal diskutere det I en innramming hvor jeg tenker at denne forskriften gir oss så mange gode incitamenter som vi trenger internt I våre institusjoner. Vi trenger det for å bygge god studieprogramledelse, vi trenger det for å bygge god undervisning og gode utdanninger. Men det jo et grenseområde for hva vi kan forskriftsfeste. Og det har jeg lyst til at dere skal kommentere litt grann på. Skal jeg begynne? Det egentlig, det mange, nå du inne på en måte dilemmaer som NOKUT og sektoren si, baler med hele tiden. Fordi jeg hører deg si at det mange av de tingene som nå står I forskriften, som gir dere energi inn I det utviklingsarbeidet som dere driver. Og hvis vi ikke hadde hatt noe forskriftssystem eller kontrollsystem og dette med at dere får vide fullmakter, men at noen skal kunne se dere I kortene, så kunne man se for seg en situasjon hvor man heller lagde evalueringskriterier. Fordi liksom å putte det inn I en forskrift og en juridisk ramme, det en veldig sterk sak. Og det helt klart noen dilemmaer der, det kan også Øystein kommentere på. I valget mellom å bare forskriftsfeste det som tradisjonelt lett å måle og telle, og som på en måte I et, skal vi si, et vanlig tilsyn på mange andre samfunnsområder hvor man ikke bruker sakkyndige, det på den ene siden, og det å forsøke å forskriftsfeste de tingene som det viktig at institusjonene jobber med, så har vi da, som dere ser, valgt å gå I retning av å forskriftsfeste de tingene som vi da sammen med sektoren, dette jo basert på en utvikling I sektoren, mener viktigst når man skal på en måte skape god læring og et godt læringsresultat. Vi kunne jo ha valgt å bare ha kriterier som går an å telle. Det ville blitt veldig feil. Men det et valg vi har gjort, og det et valg som noen har gjort sakte men sikkert I flere runder. Men denne gangen her så det jo riktig observert at vi går lenger enn vi har gjort før. Jeg har lyst til å ta to innganger I det. Det ene, som for så vidt litt sånn pragmatisk, det at forskriften har hatt mye fokus på rammeverket rundt utdanningen. Og så har den på ett område beveget seg inn I kvaliteten I aktiviteter som utspiller seg, og det på forskning. Resultatene fra forskning skal holde et visst nivå, og forskningsmiljøene skal være av en slik art at vi kan si at de har høy kvalitet. Det har stått allerede. Det som har vært vår utfordring at vi har såpass mange faktorer på det som da forskningsdelen, og så har utdanning ikke vært nevnt I det hele tatt. Det helt galt, det ikke riktig å si at den ikke var nevnt I det hele tatt, men ikke med samme type tyngde. Og den utviklingen vi har sett I sektoren, at disse to elementene begge viktige, har vært en av grunnene til at vi også har ønsket å fokusere på at det skal innrettes noen krav rettet mot selve utdanningen eller undervisningen. Og det har ikke bare vi tenkt, det har også kunnskapsdepartementet tenkt, og det noe av grunnen til at vi har beveget oss lenger inn I det landskapet. Det den ene biten, og den andre går jo, jeg tror nok at jeg ikke har lyst til å være med på at vi skal si veldig mye mer presist hva et godt læringsmiljø for alle, I forskriftsform,
eller vad god undervisning och läring är i forskriftsform för alla. Men då kommer vi in på detta att en forskrift kan ha enten den formen att den sätter en gräns och så ska alla kontrollera efter den eller den sätter något på dagsorden. Det och processkrav. Och det att sätta någon processkrav till att man ska ha fokus på hvordan man tilrettelegger för god læring, hvordan man jobber för god undervisning. Det ska studie, alltså man ska se det när studie akkrediteres att man har jobbet med det, och man ska se det i forbindelse med studiekvalitetsarbeidet. Och det är också en viktig sak utan att nödvändigtvis specificera väldigt tydligt vad det betyder. Det är delvis avhängigt av vilken institution du är på, vad slags type studentgrupp du har, vilket fag du har. Och det att gå för långt in i det landskapet tror jag i vart fall jag inte vi klarar till att göra det. Så jag vet inte helt om jag hör dig Astrid säga si, om du önskar att vi inte ska göra det eller om vi ska göra det mer. Där var den kanske på. Det var den. Nej, varken eller. Jag menar varken det ena eller det andra, men jag tror att vi trenger att explorera det lite grann. Och jag tror att, och det är ju en uppfordring till alla institutioner om att de verkligen går in och tänker vad betyder forskriftsfästningen här? Vad betyder det när studenterna kommer till oss och säger att det står i studietillsynsforskriften så och så och så. Alltså det är ju ett eller annat med att när dere i disse olika de har fått olika överskrifter, krav till studie och så står det bara undervisning och läring. Och då när dere då lägger vikt på att detta ska vara processkrav så är det kanske det ska stå då. Så här måste vi bara jobba tänker jag i fellesskap och så måste vi finna de goda uttrycksformerna som gör att ja vi kan føle oss komfortabla med att det står i en forskrift och att vi då kan jakta på detta här internt i varje enkelt institution. Men ja. Det är Arild då jag måste bett om ordet Hilde. Hilde. Tack ska du ha. Nog utan helt säkert inte behov för att jag ska svara för det, men jag vill ha nog bara lyst till att säga till den sista som tog ordet där att jag också är professor i universitetspedagogik och en av de tingarna jag upplever att nog ut genom denna forskriften gör det är att uppfordra oss allesammans till att diskutera vad god undervisning är. Och vad ett gott samsvar mellan värdering, undervisning och läringsutbyte är. Så jag uppfattar att NOKUT genom den här forskriften faktiskt ligger långt fram i forskningsfronten. Alltså de har tagit in över sig det som forskning visar om studenters läring och om betydningen av att sörja för att det är ett samsvar mellan dessa olika faktorerna. Jag har forskat mycket på studenters läring och speciellt om förhållandet mellan värdering och läring. Så det är helt i tråd med det vi på i internationell forskning ber om. Tack, Terje. Men jag syns det är fint du säger det. Det är egentligen så vi har tänkt och som du hör Øystein säga flera gånger det är forskriften ger någon signaler. Det är sektorn där vi inte kan vara kristallklara eller inte vill vara kristallklara. Av flera grunder för institutionerna är olika för det inte finns en tydlig facit. Så vi hoppas att de nya paragraferna för att säga det sån ger tillräcklig agn till att gå in och diskutera lokalt och på institutionsnivå kanske vad som är god undervisning men inte bara diskutera vad som är god undervisning men det kan också diskutera hur man ska försöka och värdera och måla vad som är god undervisning. NOKUT kan inte gå in och säga hur man ska driva kollegavägledning eller kollegavärdering men jag hoppas liksom att detta ger lite ger anstöte till att man faktiskt börjar och experimentera lite också på detta fältet. Sätta igång processer där det inte allerede är såna processer. Ja. För det är ju många ställen där är sånt, men inte överallt. Ja, Berit. Kommer en mikrofon då? Ja, Berit Kjelstad, NTNU. Jeg hadde lyst til å spørre litt om det her som blir på en måte en ny ting i institutionens liv och levnad där detta disse lokala institutionernas periodiska evalueringar alltså självevalueringar och det som är
Det som tilfellet nå jo at man har jo også evaluering av studieprogram som sådan. Og noen sånne første reaksjoner hos oss av blant fagmiljø, både på fakultetsnivå og på professornivå, jo at nå blir det veldig mye evaluering. Så jeg kunne ha tenkt meg at dere kunne si bitte litt grann om hva som på en måte ligger i forventningene rundt den der paragraf 4.2, som da institusjonenes periodiske evalueringer. Og vi skal fastsette mandat for det, og vi skal på en måte bestemme intervaller og så videre. Og jeg regner med at det, og jeg kan jo hende jeg har misforstått, men det ikke det samme som de periodiske tilsynene som NOKUT skal ha med oss. Nei, det siste kan jo... Ja, det to forskjellige ting. Ja. Før jeg sier litt mer om innholdet i den 4.2, som også den periodiske evaluering av studieprogram, og ikke periodisk evaluering av institusjonen, og som skal skje hos institusjonen selv, så tror jeg det viktig at når det nå kommer inn sånne nye elementer, så pass på at dere kvitter dere med noe annet. Altså... ikke bli sittende med hele porteføljen av alt kvalitetsarbeid dere har gjort til nå, og så ta inn det nye i tillegg. Eller gjør om noe gammelt til det nye. Og pass også på at dere for enhver pris gjør noe reflektert rundt dokumentasjon. Man skal dokumentere hva som utspiller seg, men ikke ta med dere for mye dokumentasjon som unødvendig, og ikke tenk på at dere skal dokumentere for mye for NOKUT. Dere skal dokumentere deres egne prosesser, slik at dere kan gjøre et skikkelig arbeid. Når det gjelder akkurat den periodisk vurdering av studieprogrammene, så jo det noe som i opprinnelig ikke står hos oss, men som står i studiekvalitetsforskriften, som det kunnskapsdepartementet som har innført. Jeg tror selv at det kan være fint å ha et program for å evaluere studieprogram, men da må man til gjengjeld ikke gjøre alt annet i tillegg. Når vi har tatt inn i vår forskrift at det institusjonen selv som ut fra nettopp en egen vurdering av virksomheten og det øvrige kvalitetsarbeidet setter intervallene og gir mandatet for hvordan dette skal gjennomføres, så det nettopp for at det ikke skal komme som et veldig tydelig eksternt krav. Så jeg tror vår tanke å gi igjen da, også denne delen av kvalitetsarbeidet tilbake til institusjonene. Ja, det det. Altså det et veldig godt spørsmål som Berit tar opp, fordi at det som står i paragraf 4.2, det dreier seg da om en operasjonalisering av det kravet som KD har skrevet i sin studiekvalitetsforskrift, hvor vi ikke har, vi har valgt å ikke operasjonalisere det, annet enn å skrive det som står, det korte som står. Og det jo noen formkrav til en sånn evaluering, så da viser jeg til studiekvalitetsforskriften. Men det NOKUT har skrevet om det systematiske kvalitetsarbeidet, der har jo vi skrevet at dere på en måte systematisk og jevnlig skal ha en eller annen form for prosess for å sjekke at alle deres studier tilfredsstiller kravene. Hvis jeg var i institusjon, så ville jeg på en måte forsøke å sette disse to tingene litt i sammenheng. Og kanskje den ene litt grundigere enn den andre, men jeg ville i hvert fall sørget for at man ikke gjør dobbeltarbeid. Det er kanskje et punkt som vi også burde ta måtte initiativ til å diskutere litt mer med institusjonene. For vi har ikke noe mål om at dere skal gjøre mer enn det dere må. Det mer enn nok som må gjøres, at dere skal gjøre de riktige tingene. Ja, det som også verdt å legge merke til, det at dette skal omfatte alle studiene. Og det det kanskje ikke en mal som skal føles for absolutt alle, men det jo opp til dere å finne ut hvordan dere løser det, tenker jeg. Ja, altså når det står intervallet, så det ikke ett intervall. Når det står mandat, så det ikke ett mandat. Nei. Og særlig ikke på institusjoner som NTNU og lignende. Men se nye ting i sammenheng, og se de i sammenheng med eksisterende prosesser, og kutt ut de tingene som overlappende. Det jo egentlig ganske selvsagt, men... Og det som unødvendig. Og det som unødvendig. Altså, nå behøver vi ikke komme med alle anekdotene, men det klart, vi ser i forbindelse med tilsyn eller med evaluering av kvalitetssikringssystem, at det en del institusjoner som gjør en del ting for sikkerhets skyld. Gjør det fordi det smart og ikke for sikkerhets skyld. Nå begynner vi å snakke oss imellom, men jeg bare lyst til å legge til. For å unngå at man gjør ting for sikkerhets skyld, så jeg ganske overbevist om at det kreves en tydelig faglig ledelse på alle nivåer, inkludert studieprogramnivå.
som ser ting I sammenheng og, og får folk til å jobbe sammen. Ja. Det noen flere som vil dele noe med oss før vi går over til Lia? Ja, nå kom det mange hender her plutselig. Jeg har bare et, Anders Trodal fra KD. Jeg har bare et spørsmål. Den nye forskriften teknologinøytral I den forstand at kravene vil være den samme, enten det campusbaserte studieprogram eller det MOOC-program? Altså, kravene vil være det samme, men operasjonaliseringen av kravene vil jo bli forskjellig ut fra hva slags, både type leveringsform og hva slags type campus du befinner deg på. Studenten som på en eller annen måte nærmer seg et studieprogram skal erfare den samme kvaliteten og skal erfare de samme mulighetene til interaksjon med faglige personer som man vil ha på et vanlig campus. Så der ikke teknologidelen, den ikke forskjellig avhengig av hva slags type leveringsform det men det vil bli operasjonalisert forskjellig I de forskjellige studiene. Det ingen av kravene som ikke gjelder for studier som ikke campusbasert. De skal ha læringsmiljø også der. Ja, da var det der borte. Ja, Anne-Marie Snekvik, NTNU. Jeg vil litt tilbake til de her punktene om evaluering. Det et krav om periodisk evaluering av studiene. Det står der fra KD. Det allerede vedtatt. Men så har det kommet inn et tillegg I den her studieforskriften om at institusjonene skal jevnlig kontrollere om studiene oppfyller kravene. Jeg har lyst til at dere skal si litt mer om hva som ligger I det siste, hva NOKUT forventer, hva man ser for seg der. Ja, jeg kan begynne litt. Altså det som det kravet I slekt med at studietilsynsforskriften skal være oppfylt til enhver tid. Det står det gjeldende. Vi synes det noe bedre å si at man periodisk skal sjekke ut enn at den skal være oppfylt til enhver tid. Og hvis den skal være oppfylt til enhver tid, så må man ha kunnskap om det som utspiller seg. Når det gjelder da å altså jevnlig kontrollere, så det litt avhengig av både hva slags type institusjon man hva slags type programmer man har, og litt hvilken generasjon av gjennomgang man kommet til. Så jeg har ikke så veldig lyst til å gå veldig mye lenger inn på å si hvordan dere skal gjøre det, men jeg vil nå si at vi har en prosedyre hvor vi følger med på studieprogram, og hvor vi ser at der hvor det vesentlige avvik av en eller annen måte, så har vi evnen til å aksjonere I forhold til de studieprogrammene. Jeg vil tro at en institusjon som sitter mye tettere på studieprogram kan klare å følge dette enda bedre enn oss. Og jeg vil jo tenke at dette punktet her det punktet hvor en eller annen instans ved institusjonen som ikke på fakultetsnivå kunne gjøre en jobb for å monitorere hvordan utviklingen I studieprogram Hvis jeg begynner å si mer nå, så tror jeg, og gir eksempler, så begynner jeg å gi signaler, og det skal jeg ikke gjøre. Det har jeg lært meg. Nei, det har du allerede gitt, men det... Ja. men ikke mer enn det. Nei. Da tenker jeg vi avrunder med Berit Hjelstad, den siste... Kommer. Det var antagelig et punkt som kanskje var Astrid som sa det før lunsj, altså... Det som denne forskriften ikke snakker så mye om, det jo egentlig hvordan planmessige arbeidet med utdanningsområdet knyttet til plan og budsjett og virksomhetsstyringen på institusjonene. Og apropos det her med spørsmålet fra Astrid nå nylig, hva skal forskriftsmessig formuleres og ikke? Og jeg tenker jo I hvert fall I på en måte NOKUTs arbeid videre med oppfølging av kvalitetsarbeidet, så må det være et viktig punkt at man forsikrer seg at det kvalitetsarbeidet som gjøres godt forankret inn I på en måte den virksomhetsstyringen som For er det noe som har vært en utfordring, så har det vært at disse kvalitetsprosessene har lugget på siden av plan og budsjett og virksomhetsstyringen. Og,
Og det kunne man jo. Det jo ikke at jeg nå ønsker at vi skal få enda flere pålegg, og heldigvis så står det ikke noe om det her. Men vi vet jo at skal vi få gjort noe med de funnene vi har I alle de her prosessene, hvis det frakoblet virksomhetsstyringen, så vi like langt. Da har vi ingen kroner å gjøre noe med, vi som sitter på institusjonene. Så du kan si at sånn sett, hvis denne forskriften, og denne, jeg støtter jo alle som har sagt at denne forskriften vil jo være en styrke for oss som jobber på utdanningsområdet på alle nivåer, for det vil gi oss på en måte en tydeliggjøring og klargjøring av det som oppdraget vårt. Men man kunne jo ha vurdert, mulig at det står I det punktet med styringsordning, altså paragraf 2.1a, jeg har jo ikke finlest all fin skrift, men jeg skulle ønske at det på en eller annen punkt ble på en måte tatt opp. Takk. Ja, det vil vi gjerne kommentere. Ja, det skal du få lov til. Egentlig to kommentarer. Det ene igjen, hvis jeg var I institusjon, så ville jeg egentlig tenkt som du antyder, Berit, liksom at okay, dette bør vi jo se I sammenheng med styring. Vi har en forskrift, vi har på en måte, styringen og departementets rapporteringskrav og den type ting. Vi ville bare slått det sammen, på en eller andre måte, I en og samme prosess. Og det det jo flere institusjoner som I større eller mindre grad gjør. Men NOKUT, vi har helt bevisst, for eksempel, jeg har brukt formuleringen som at det skal finnes en strategi for dette, man skal gjøre det jevnlig, rett og slett fordi at det må dere finne ut selv. Noen institusjoner mer komplekse enn andre, noen kanskje veldig enkle og på en måte, hvor alt kan integreres I en prosess. Det veldig dumt om NOKUT går for langt I å tydeliggjøre det. Det den ene kommentaren. Den andre kommentaren jo at Og som også Astrid var inne på, det jo mange virkemidler som på en måte påvirker sektoren. Forskrift, departementets forskrift og NOKUTs forskrift, det et sterkt juridisk virkemiddel. Vi vet faktisk at det påvirker prosessen I veldig stor grad. Og derfor det veldig dumt å forskriftsfeste noe som ikke burde vært forskriftsfestet, som et eksempel. Men I tillegg så har man måtte, departementets styringslinje, direkte styring, og den har jo hele tiden I NOKUTs levetid levd parallelt. Og til tider så har det på en måte ikke vært god kobling mellom de to styringslinjene på nasjonalt nivå. Det skal det heller ikke være, fordi NOKUT på en måte uavhengig av departementet. Men mitt inntrykk at det blir noe mer harmonisert likevel, selv om vi uavhengig. Men hovedbudskapet altså at det på institusjonsnivå man står fritt til å gjøre de valgene som mest hensiktsmessige, og som gjør at du kan på en så effektiv måte som mulig drive kvalitets- og styringssløyfene. Jeg tror det kan være greit å bare også legge til at det nye 4.1, altså forslaget til kvalitetsarbeid, kombinerer jo nettopp det å ha en strategi, og det å ha arbeidet forankret I ledelsesnivå, styrings- og ledelsesnivå på alle nivåer. Og det innebærer jo også, og hvis du klarer å se de to I sammenheng, så nærmer du deg det som også Terjes poeng her, sånn, og også når vi skriver at strategien behøver ikke være en egen strategi, da begynner det å åpne seg for alle som driver større institusjoner til å tenke, ja, men kanskje vi skal bruke anledningen til å få dette til å henge mer sammen, slik at både kvalitetsarbeid og utvikling av styringslinja henger sammen. Ja, det det. Bare en sånn, litt sånn sidekommentar eller tilleggskommentar til det. Altså, vi I NOKUT vi jo opptatt av andre ting enn forskrift også. For eksempel å gi dere styringsdata inn I kvalitetsarbeidet og inn I virksomhetsstyringen generelt. Og det et kontinuerlig utviklingsområde. Vi har studiebarometre, men det finnes jo mange andre områder hvor nasjonale, systematiserte nasjonale data kan gjøre det lettere for dere å jobbe internt. Jeg har lyst til å nevne evalueringer spesielt. I dag så har vi en nyhetssak ute om den kommende utprøvingen av en felles forsknings- og utdanningsevaluering som NOKUT skal gjøre sammen med forskningsrådet. Den vil se på de samfunnsvitenskapelige fagene og starter opp nå I høst. Ja, da nærmer vi oss konferansens ende, og da tenker jeg tiden moden for Kan du oppsummere litt sånn kort? Hva litt inntrykk nå I løpet av dagen? Vil du starte, Øystein, eller? Ja, jeg kan godt gjøre det. Jeg opplever først og fremst at vi I ferd med å få I gang mange gode diskusjoner om viktige temaer.
Jeg håper at noen av dere har fått ideer til hva dere vil gå inn og se særskilt på i forskriften når det gjelder svarene. Jeg håper vi har vært åpne på å si at vi har ønsket noe med denne forskriften, og samtidig så går vi ikke rundt og er liksom veldig hårsåre for at ting skal endres. Vi har enda sagt at hvis vi har formulert oss feil, og dere føler at vi ikke treffer, så si fra om det. Det er dere som både vil være i stand til å se en del detaljer som burde vært formulert annerledes, men det er en viktig ting til. Prøv å tenke hjelp. Vi har prøvd så godt vi kan å tenke konsekvensutredning. Hva vil være konsekvensen av det vi foreslår? Men dere er det laboratoriet i tillegg som vil klare å tenke de tankene enda lengre enn oss. Så si fra både på detaljnivå og i forhold til hvilke konsekvenser dette kan få, slik at vi ikke gjør noe dumt i den sammenheng. At konsekvensen blir at det kan bli tøft, det bryr vi oss ikke så mye om. Men at konsekvensen gjør at vi treffer galt, det vil vi ikke like. Vi vil ikke ha uintenderte effekter. Nei, det høres ut som et godt sak. Det er jo helt umulig å ha oversikt over alt som kan skje når man begynner å jobbe med dette. Dere sitter mye nærmere og kan gi oss de innspillene. Og da kan det være at vi faktisk må fjerne noe eller totalt omformulere. Så det er vel egentlig det jeg har lyst til å si i sånn sett. Jeg kjenner at stemningen er slik at det kan bli mange gode utdanningsdebatter forskjellige steder i det kommende halvåret, og jeg håper også utover det. Og et veldig godt oppspill, som noen sa, til kvalitetsmeldingen som kommer til å bli kjempebra, det er jeg helt sikker på. Hvor er departementen her? Der satt dere, ja. Da gjenstår vel bare å... Kan du si noe, Terje? Vil du si det, nei? Jeg tror egentlig du har sagt det som trengs å si ut. Det vi tar selvfølgelig særlig med oss er disse dilemmaene mellom det krystallklare og det å gi institusjonene tilstrekkelig fleksibilitet. Så jeg tenker liksom at der må mantraet vårt være, og det må dere hjelpe oss til. De tingene som vi er for upresise på, men som gjerne kan bli mer presist uten at det går utover fleksibiliteten, det må vi gjøre noe med. Enten i forskrift eller i veiledningen, da må vi ha gode prosesser. Det er en del sånne begrepsdefinisjoner som jeg vet at krever veldig mye energi på institusjonene. Hvis dere mener at det er lurt, at vi er tydeligere på definisjonene, så gjør vi det. Men så har vi den andre skåla som dreier seg om reelt rom for fleksibilitet basert på forskjellighet. Der for eksempel altså, hvordan vi håndterer dette høy internasjonal kvalitet, hvordan vi på en måte håndterer bredde og spiss i fagmiljøer og det ene med det andre. Der tror jeg ikke på at vi kan komme helt i mål, men vi vil gjerne ha innspill som går den ene eller andre veien i forhold til her bør NOKUT være tydeligere, eller her har dere vært overtydelige. Da gjenstår det bare kanskje å takke alle som har holdt innlegg i dag, alle som har kommentert, reflektert med oss i salen, og også alle de som har hjulpet til med å planlegge denne konferansen og gjennomføre den. Tusen takk til alle sammen, og husk høringsfristen 9. desember. Ha den inn i kalenderen deres. Vi vil ha mange svar, vi vil ha mange uttalelser, for det blir ikke bedre. Den forskriften blir jo ikke bedre enn vi får til sammen. Sånn er det jo bare. God helg og god tur hjem.